Har du noen gang lagt merke til hvordan atmosfæren i et rom kan endre seg i det sekundet du deler en god nyhet? Det er ikke et åpenlyst angrep, og det er ikke en synlig konflikt. Det er snarere en subtil forskyvning, et mikrouttrykk som forsvinner like raskt som det dukket opp, eller en stillhet som føles tyngre enn ord. Det er her vi begynner å ane at noe skurrer i relasjonene våre. Vi lever i en verden som oppfordrer oss til å feire suksess, men sannheten er at menneskesine rommer mørkere, mer komplekse mekanismer enn det vi liker å innrømme. Ofte er det slik at det som provoserer andre mest ved deg, ikke er dine feil, men din evne til å lykkes der de selv føler at de har feilet. Når du begynner å vokse, når du beveger deg oppover og finner din egen autentisitet, vil du uunngåelig utløse en reaksjon i omgivelsene dine. Dette handler sjelden om deg personlig. Det handler om speilet du holder opp foran dem. Friedrich Nietzsche snakker ofte om begrepet resentiment, en dyp, ulmende bitterhet som oppstår når et menneske føler seg maktesløst i møte med andres styrke eller livsglede. I stedet for å transformere denne smitten til personlig vekst, velger det misunnelige sinnet å vende energien utover, i et forsøk på å devaluere det de ikke selv kan oppnå. Dette bringer oss til det første, kanskje mest utspekulerte tegnet på at noen i all hemmelighet misunner deg, nemlig den overdrevne, nesten teatralske rosen som bærer en undertone av sarkasme. Du kjenner sikkert i en situasjon der du oppnår noe du har jobbet hardt for, og en person i vennekretsen eller på jobb reagerer med en applaus som føles litt for høy, litt for intens. Ordene de bruker er positive, men energien bak dem er kald. Arthur Schopenhauer observerte at ingenting er vanskeligere for et misunnelig menneske å skjule enn den dype sårheten de føler når de ser andres lykke. Siden det moderne samfunnet krever at vi fremstår som underrike og støttende, må misunnen maskeres i motvilje. De gjør dette ved å pakke kritikken inn i komplimenter. De kan si at det er fantastisk at du fikk den forfremmelsen, for så å legge til at det er utrolig hvordan noen bare har flaks med timingen. Ved å tilskrive din suksess til tilfeldigheter eller ytre faktorer, beskytter de sitt eget ego mot erkjennelsen av at du faktisk la ned en innsats de selv ikke var i stand til å levere. Men det finnes en dynamikk som er enda mer subtil, og som de fleste av oss overser fullstendig i hverdagen. Det andre tegnet manifesterer seg som en plutselig, uforklarlig distansering akkurat når du opplever medgang. Du har kanskje opplevd at en person som pleide å være til stede da ting var vanskelige, plutselig blir fjern og utilgjengelig når livet ditt begynner å blomstre. Det er en utbredt misforståelse at sånne venner bare måles på hvordan de støtter deg i motgang. Sannheten er at det krever en langt større karakterstyrke å feire en annens triumf uten å føle seg forminsket av den. Carl Jung påpeker at alt som irriterer oss ved andre, kan føre til en dypere forståelse av oss selv. For den misunnelige personen blir din suksess en smertefull påminnelse om deres egne urealiserte drømmer. For å unngå denne emosjonelle smitten, velger de å trekke seg unna, og de unnskylder det ofte med at de har det travelt, eller at dere ganske enkelt har vokst fra hverandre. Når vi observerer disse mønstrene, innser vi raskt at misunnelse sjelden søker en åpen konfrontasjon. Det tredje tegnet er den konstante, men subtile minimeringen av dine prestasjoner. Dette skjer ikke gjennom store protester, men gjennom små, strategiske kommentarer i sosiale lag. Hvis du forteller om en reise du har planlagt, vil du umiddelbart nevne en som har vært på et enda mer eksotisk sted. Hvis du kjøper noe nytt, vil de påpeke at en eldre modell egentlig var mer solid. Det de gjør, er å drive en form for emosjonell inflasjon, der de forsøker å devaluere verdien av din virkelighet slik at den passer inn i deres eget narrativ. De tåler ikke at du har søkelyset på deg, fordi det oppfattes som et mørke over deres eget liv. Marco Aurelius minnet oss om at den beste hevnen er å ikke bli som den som gjorde deg urett. Det betyr at når du møter denne typen atferd, er din største seier å forbli upåvirket, og fortsette din bane uten å søke deres godkjennelse. Det fjerde tegnet tar form av en dypere, mer destruktiv psykologisk mekanisme, nemlig den selektive hukommelsen og de uoppfordrede rådene som er forkledd som omsorg. Det er her de fleste av oss begår en fatal feil. Vi tror at når noen advarer oss mot å ta sjanser, eller minner oss på våre tidligere feil, så gjør de det for å beskytte oss. Men hvis du ser ned etter, vil du oppdage at disse rådene alltid dukker opp i det øyeblikket du står på terskelen til noe stort. De vil minne deg på den gangen du mislyktes for 5 år siden, ikke for å hjelpe deg å unngå feil, men for å reaktivere frykten din.
De ønsker å holde deg på samme nivå som dem selv. Jung beskrev skyggen som den delen av oss selv vi nekter å vedkjenne oss, og når et menneske ikke har integrert sin egen skygge, vil de projisere sin egen frykt for å mislykkes over på deg. De vil at du skal forbli trygg, fordi din trygghet bekrefter deres eget valg om å aldri satse. Det fører oss videre til det 5. tegnet, som kanskje er det mest smertefulle å oppdage i nære relasjoner, nemlig måten de snakker om deg på når du ikke er i rommet, sammenlignet med hvordan de behandler deg ansikt til ansikt. Dette handler ikke om vanlig sladder, men om en systematisk og subtil underminering av din karakter. De vil sjelden si direkte slemme ting om deg til andre, for de vet at det ville få dem selv til å fremstå som smålige. I stedet bruker de antydningens kunst. De kan si at de er bekymret for deg, eller at de håper du ikke har tatt på deg for mye, og på den måten så de tvil om din emosjonelle stabilitet eller din evne til å takle suksess. Schopenhauer mente at misunnelsen hos mennesker viser hvor ulykkelige de føler seg, og at deres konstante oppmerksomhet rettet mot andres anliggender er et forsøk på å flykte fra tomheten i eget indre. Ved å skape et narrativ der du er svak eller ubalansert, klarer de å nøytralisere trusselen du representerer for deres eget selvbilde. Det 6. tegnet er en intens, nesten besettende etterligning av dine valg, din stil eller dine vaner, etterfulgt av en total fornektelse av at de har latt seg inspirere av deg. Dette er et paradoksalt atferdsmønster. På den ene siden beundrer de deg så dypt at de ønsker å gjenskape din virkelighet i sitt eget liv. De kjøper de samme klærne, tilegner seg de samme hobbyene, eller begynner å snakke på samme måte som deg. Men fordi misunnelsen hindrer dem i å anerkjenne deg som en kilde til inspirasjon, vil de hevde at de alltid har hatt disse interessene, eller at det var deres egen idé. Nietzsche påpekte at det finnes mennesker som ønsker å eie alt det de ser hos det autentiske mennesket, men fordi de mangler den indre substansen, blir etterligningen bare en tom maske. Det er her du må forstå at deres etterligning ikke er et kompliment i tradisjonell forstand, men et forsøk på å utviske din unikhet slik at de kan føle seg likeverdige. Det 7. og siste tegnet er kanskje det mest avslørende av alle, og det handler om hvordan de reagerer når du opplever et reelt nederlag eller en krise. Det er i disse øyeblikkene masken faller fullstendig. Du vil merke en subtil, nesten umerkelig lettelse i deres nærvær. De vil være de første til å tilby trøst, men hvis du observerer dem nøye, vil du se at deres empati mangler dybde. Det er en form for tilfredsstillelse i stemmen deres når de sier at de synes det er leit at det ikke gikk som du håpet. Schopenhauer formulerte dette på en usedvanlig skarp måte da han skrev at mens misunnelse er menneskelig, er skadefryd djevelsk. For det hemmelig misunnelige mennesket er ditt fall den ultimate bekreftelsen på at universet har gjenopprettet balansen. Det gir dem en midlertidig peise fra deres egen følelse av utilstrekkelighet, fordi du nå har blitt brakt ned på jorden igjen, ned til det nivået der de selv befinner seg. Når du begynner å gjenkjenne disse 7 tegnene i livet ditt, kan det i starten føles som en dyp skuffelse. Det er lett å føle seg desillusjonert, kanskje til og med fristet til å lukke seg inne og slutte å dele av sin egen suksess og livsglede. Men det er nettopp her du har muligheten til å gjennomgå en dyp personlig transformasjon. Misunnelsen du møter fra andre er ikke et bevis på at du gjør noe galt. Det er tvert imot et tegn på at du lever autentisk, at du beveger deg fremover, og at du har mot til å realisere ditt eget potensial. Det er en bekreftelse på din egen indre styrke. I stedet for å reagere med sinne eller bitterhet, noe som bare ville senke deg ned til samme emosjonelle frekvens, kan du velge å betrakte disse menneskene med en dyp filosofisk medfølelse. De er fanget i et mentalt fengsel der andres lys definerer deres eget mørke. Din oppgave er ikke å slukke ditt eget lys for at de skal føle seg mer komfortable. Din oppgave er å skinne enda sterkere og fortsette din reise med verdighet, og omgi deg med mennesker som har integrert sin egen skygge og som feirer din eksistens. Hvis denne refleksjonen har gitt deg en dypere forståelse av dynamikkene i ditt eget liv, og hvis du har kjent på gjenkjennelse i møte med disse psykologiske mønstrene, oppfordrer jeg deg til å markere det ved å gi videoen en like, slik at disse tankene kan nå ut til flere som trenger å høre dem. Du kan også velge å abonnere på kanalen for å bli en del av vårt fellesskap som søker dybde og selvinnsikt i en overfladisk verden. Del gjerne dine egne erfaringer eller tanker i kommentarfeltet nedenfor. Dine ord kan være nettopp den innsikten en annen trenger for å forstå sin egen situasjon i dag.
Gå ut i verden med hevet hode. Ta vare på din egen kraft, og husk at din autentisitet er din største styrke.